Vegard Hansen, Mjøndalen-trener. Nettopp spilt kamp mot Sogndal. Hva synes du om kampen? Det ble et voldsomt drama. Vi kom bakpå 1-0, men spilte en god førsteomgang og ledet 3-1 til pause. Vi var fornøyd. Unnskyld, 3-1, og så ble det 3-2 etter at vi skåret. Det ble 3-2 til pause, men vi synes vi spilte en god førsteomgang. Fortjent å lede andre gangen, så er vi hengende bakpå mye mer. Og Sogndal presset oss ganske kraftige perioder uten å skape sånn veldig mye. Men så får du da utligningen på overtid, og det var blytungt, men så har vi mot og kvaliteter nok til å komme tilbake og få da 4-3 på en dødball på overtida og overtida nesten. Så denne gangen er ikke det vår vei, heldigvis. Vi er kjempefornøyd. Hvordan var følelsen der du ser at Sogndal nesten kan gå opp til 4-3, men så kontra inn for deres del i stedet for? Det var et voldsomt drama, og det blir ofte det på slutten i sånne toppkamper. De gjorde alt de kunne for å utligne, selvfølgelig, og etter det så kjørte de på for å få seieren, og de var veldig nære. Så får vi et frispark og kjører opp det vi har, og får en flott scoring der på overtid igjen. Så det var et voldsomt drama. Sjelden man opplever det sånt, og at det går vår favør, så er vi kjempehappy. Hvor mye betydde denne seieren for Mjøndalen? Ja, nå har vi jo lagt Sogndal da 6 poeng bak oss, så det er jo en god margin akkurat nå. Og så er vi nå akkurat på direkte opprykksplass, litt bak Ålesund og litt foran Viking. Så det er de tre lagene, pluss sikkert Sogndal kan komme tilbake igjen, så det kan bli et race helt inn. Hver gang da, så skal du få lykke til videre i sesongen og gratulere med 3 poeng. Tusen takk. Takk skal du ha.